De tre haiene på eventyr. Det var en gang to haier. Den ene ble kallet den grå haien, og den andre ble kallet den blå haien. En dag bestemte de seg for ikke å dra i haibarnehagen, men heller dra ut på eventyr. Etter å ha symja en stund, møtte de en regnbågehai. «Vil du være med på eventyr?» spurte den blå haien. «Ja, gjerne det. Jeg har alltid drømt om å dra til månen. Kan vi fara dit?» Det tykte de to andre var en strålende idé. De satt fart mot havoverflata, skjøyt ut av vattnet som raketter, og landet mjukt på månen noen minutter senere. «Hva skal vi gjøre nå som vi endelig på månen da?» undret den grå haien. «Vi må plante et flagg», sa den blå haien. «Flaks at jeg tok med meg et regnbågeflagg da», sa regnbågehaien, og plantet regnbågeflagget i månejorda. Plutselig så de noe grønt og blått bak en månestein. «En haietende alligator byksa fram for å ete deg!» Heldigvis hadde den blå haien en pil og båge, og skjøyt alligatoren med den hvite pila si. De tre haiene undret hva for andre haietende dyr som fanns på månen, og bestemte seg raskt for at borte bra, men hjemme best. De tok sats fra månens tynne atmosfære, og gjorde et megahøyt stup ned i havet på jorda. De enast om at det var gilt at være tilbake i havet, og satt kursen heimat. På vegen støyte de tilfeldigvis på haidronninga og haiprinsessen. De fortalte om den utrolige reisa de hadde vært på. Haidronninga og haiprinsessen ble svært imponerte, og spurte straks de tre haiene om de kunne tenke seg at bli deres nye assistenter på slottet. Det ville de tre haiene gjerne. Den kvelden ble det fest på slottet. De åt is og kake og lekte storleken til langt på natt. Så levde de lykkelig i alle sine dager. Snipp, snapp, snute, så vart eventyret om de tre haiene på eventyr ute.